SV krever nå at Anniken Hauglie går av etter NAV-skandalen. Den kan ikke ende med at ingen tar politisk ansvar. Den har hatt store konsekvenser for vanlige folk. Det må også få konsekvenser for dem på toppen. Men hvorfor må saken få konsekvenser for dem på toppen? Kan de ikke ta ansvar ved å bli sittende? Velkommen til Politisk kvarter, Freddy André Øvstegård fra SV. Takk. I dag skal Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité fortsette arbeidet med NAV-saken etter høringen forrige uke. Hvorfor har SV da allerede nå konkludert med at Anniken Hauglie bør gå av som arbeids- og sosialminister? Fordi Anniken Hauglie stilte i høring nå forrige uke med et stort forklaringsproblem som egentlig har vokst, nesten for hver ny opplysning som har kommet i denne skandalen. Vi stilte den høringen og krevde svar på hvorfor alarmen ikke har gått før, slik at flere justismord ville blitt hindret. Men det fikk vi ikke noen gode forklaringer på. Tvert imot så fikk vi nye opplysninger, blant annet fra den tidligere riksadvokaten Tor Aksel Busch, som var helt tydelig på at det var en rekke skjæringspunkter i denne tidslinjen. En rekke tidspunkter hvor man hadde opplysninger som burde bli delt med riksadvokatens kontor. Da hadde man kunnet avdekket skandalen tidligere, og flere justismord hadde blitt stoppet. Så brukte vi da helgen for å ta det her inn over oss, og kom jo da fram til vår konklusjon. Og da følte vi at det var både naturlig og redelig at vi da varslet om det, i stedet for å sitte og holde det inne. På lørdag, dagen etter NAV-høringen på Stortinget, kom det en sak. Kilder i Arbeiderpartiet sier til VG at det ligger an til at partiet vil uttrykke mistillit til Hauglie til uken. Hvem tror du hadde fått mest oppmerksomhet hvis Arbeiderpartiet hadde konkludert med mistillit før SV? Ja, det skal jeg ikke spekulere i. Hva tror du? Jeg skal ikke spekulere i det. Vi har brukt den helgen og egentlig de siste månedene på en veldig viktig behandling i kontrollkomiteen. Vi fikk gode nok opplysninger på den høringen til å konkludere på en del av denne saken. Og det er viktig for meg å si at dette dreier seg om Anniken Hauglies ansvar som statsråd for den perioden hun har sittet. At hun kunne og burde ha stanset flere justismord. Men bare for, å ta det jeg spurte om, så denne saken er for viktig for den slags taktiske hensyn, at dere sitter og har taktikkmøte i SV og ser at Arbeiderpartiet er i ferd med å bestemme seg for mistillit. Ja, den er faktisk for viktig for den typen taktikk. Og hvis jeg kan bare fullføre raskt, fordi i tillegg så skal vi også finne ut av hva mer som skjedde i 2012, og om det er en feil i praktiseringer som går altså tilbake før 2012, kanskje helt tilbake til 1994. Og det er jo liksom den andre delen av denne svære og viktige saken. Og da kommer jo vi til å blant annet få granskingsutvalgets rapport, forhåpentligvis til komiteen før sommeren, og da kan vi også gå dypt inn i det. Ok, til begrunnelsen for mistillit, da, som jeg leser fra SVs pressemelding. Skandalen har store konsekvenser for livene til flere tusen mennesker og har ført til en rekke justismord. Denne saken stinker klassejus og er den verste rettsskandalen i nyere norsk historie. Når saken er så alvorlig og offrene rammes så hardt, må den ansvarlige statsråden ta det politiske ansvaret. Offrene må få rettferdighet. Det er altså viktig i seg selv at noen tar ansvar og går i en så stor sak på grunn av det berørte. Det hørte vi Lysbakken si i starten her også. Hva skjedde etter terroren 22. juli 2011, da SV styrte landet? Jeg mener det er ikke riktig av oss å sammenligne NAV-skandalen og 22. juli. Men logikken går det an å se på, at var den saken nå? Men det er en rekke saklige forskjeller mellom det som skjedde da og det som har skjedd nå. Det vi vet nå er at Anniken Hauglie som statsråd har vært klar over en rekke opplysninger i denne saken som hun burde delt med riksadvokaten. Det kunne hindret justismord. Hun gjorde det ikke. Det er så alvorlig at det er riktig å konkludere med mistillit for den håndteringen Anniken Hauglie har sviktet på. Det er vanskelig å argumentere for at denne saken er viktigere enn 22. juli-terroren. Ja, det kan jeg være helt enig i, men det er også veldig forskjellige. Og jeg vil ikke gå inn i en sammenligning av de to sakene i det hele tatt. Svein Harberg fra Høyre, også medlem av kontroll- og konstitusjonskomiteen. Hva syns du om at SV konkluderer med mistillit nå?
Jeg synes jo det er et underlig tidspunkt, for det er nå komiteen skal begynne å bearbeide i sine merknader og komiteerbehandling det som vi har fått med to intense dager med høring og mange svar. Så jeg synes det er et underlig tidspunkt fordi at SV selv har sagt at de vil få alle ting på bordet før de konkluderer når Moxnes er fremmet mistillit. Bare for et kontrollspørsmål til deg, da, er du usikker på om Hauglie bør gå av som følge av denne saken? Vi har ikke konkludert på den saken. Jeg har min mening om det, men vi skal gjøre komitébehandlingen før vi konkluderer denne saken. Men jeg har også lyst til å si at samtidig så er det ryddig av SV å komme fram med det standpunktet, for jeg må nok innrømme at jeg har følt det også underveis med kommentarene i media og spørsmål i høringen, at dette lå under, og at mange av spørsmålene dreide seg om det, både spørsmålene fra komiteen til departementet og i høringen, og da er det jo ryddig at de kommer ut med det, sånn at vi får avklart det. Østegård? Ja, jeg tenker at forklaringsproblemet underveis har jo vokst, nesten for hver ny opplysning som har kommet til saken. Det har vi et uttrykk for underveis, men det har vært viktig for SV at Anniken Hauglie faktisk skulle møte i høring før vi konkluderte. Og det er jo den ene store forskjellen mellom at vi varslet vår konklusjon nå, kontra det forhastet mistillitsforslaget som vi måtte votere over før jul. Da ble det jo tvingt fram en for tidlig votering. Det gjør jo ikke vi nå. Nå varsler vi hva vi har tenkt til å fremme etter at vi har stilt over 60 spørsmål fra kontrollkomiteen, behandlet tusenvis av sider med dokumenter og hatt to dagers offentlig høring. Så det er altså store forskjeller mellom det SV har gjort nå og det som skjedde før jul. Harberg, vi må jo tro deg på at du ikke har bestemt deg på om Hauglie må gå eller ikke, da. Men til Klassekampen i dag så sier du at Hauglie tar ansvar ved å være på hugget. Det er ikke sånn at den eneste måten å ta ansvar på er å stikke. Hva mener du? Ja, det mener jeg er helt sentralt, og det er ikke irrelevant at du viser til tidligere alvorlige saker, der en har valgt det samme. Da vil jeg spørre deg, husker du hva Høyre sa etter 22. juli? Ja da, det husker jeg at det var samme diskusjon da, og vi har respekt for den konklusjonen som kom. Men det spørsmålet reises, er jo helt kurant. Det er helt kurant. Da tar vi det. Dere mente altså at Stoltenberg burde gå den gangen. Per Christian Foss sa: etter en ulykke som han selv har beskrevet som den verste etter krigen, skulle man tro at ansvar betyr noe mer enn å bare bli sittende. Mm. Er denne saken mer alvorlig enn 22. juli, synes du? Nei, det er ikke alvorlighetsgraden vi diskuterer i dette. Dette er rett og slett hvordan en reagerer når det har skjedd alvorlige saker. Og deres statsråd har gått på langt mindre alvorlige saker, både fra den sittende regjeringen og fra den forrige regjeringen som SV var med i. Det en må se på situasjonen, og mitt standpunkt så langt er at jeg tror det er det beste for de som skal få oppreisning, for det systemet som skal endres for at det ikke skal skje igjen, at statsråden fortsetter det arbeidet som hun har vært veldig offensiv på. Hun har vært ydmyk og ærlig, men samtidig veldig fremoverlent på at dette skal ryddes opp på en god måte. Men kan du ikke da, du er jo i motsetning til Østegård, enig i at 22. juli er en relevant sammenligning. Mm. Kan du få da forklare hvorfor mente dere at Stoltenberg burde gått av, mens det er riktig at Hauglie blir sittende? Erna Solberg har full tillit. Ja, hvorfor Erna ikke er relevant i denne saken er jo fordi at dette ligger til et fagdepartement alene. Ja, men ta Hauglie da. Hvorfor skal Hauglie sitte? Det er helt kurant at det spørres, som jeg sier, hvordan skal reaksjonen være? Men det dreier seg ikke om å ta ansvar, men hvordan skal reaksjonen være? Hvilke følger skal det få? Og jeg synes det er uriktig å konkludere med at Hauglie må gå nå, og dermed hele denne oppfølgingen henger litt i luften i forhold til at hun kan lede dette departementet gjennom den oppryddingen. Var det galt å si at Stoltenberg burde ta ansvar ved å gå den gangen? Ja, det var ikke jeg en del av den gangen som jeg satt ikke nær på de tingene, så begrunnelsene den gangen skal ikke jeg gå inn på nå. Men jeg står ved det at jeg synes det er relevant at det spørres om det er den rette måten å reagere på, om det er konsekvensen som bør være i det å ta ansvar. Men der er jo også en annen vei, og det er å virkelig sitte igjennom. Det ble jo resultatet også etter 22. juli. Får dere øye på noe mønster her selv, der man bare bytter logikk og argumenter, avhengig av om man er jo i posisjon
eller opposisjon? Nei, jeg synes denne saken her handler om mennesker som har blitt uriktig dømt, offer for justismord av staten. Som det blir sagt i den høringen vi begge var på, så er det helt ekstraordinært. Det har aldri skjedd før. De menneskene er så hardt rammet. Og for meg og min jobb i denne kontrollkomiteen, så har det handlet om en ting, det er å få så mye frem av sannheten som mulig, fordi det trengs for å oppnå rettferdighet, og at man også er nødt til å ha en kultur for politisk ansvar i dette landet, fordi hele parlamentariske styresettet vårt faktisk avhenger av det. Derfor mener jeg at når alarmen både burde og kunne ha gått før, ja, da er det riktig å ansvarliggjøre Anniken Hauglie, og be om at hun tar sitt ansvar og går. Du ser heller ikke noe mønster som er antydet der, Harberg? Nei, jeg gjør nok ikke det, men jeg vil bare påpeke at vi har nok litt forskjellige oppfatninger når det gjelder visse sekvenser av denne høringen, om hva som de visste på det tidspunktet som burde utløse hvilken handling. Og det synes jeg fortsatt vi skal grave litt i når vi leser referater fra høringen. SV konkluderer med at, og de nevner 2017, jeg synes det er helt umulig for statsråden å skjønne i 2017 at hun skal gå til statsadvokaten. Det var ikke hun som visste det da. Men du nevner 2017 hele tiden i begrunnelsen for at Hauglie må gå, okay, så vi må være ryddig på den biten. Vi konkluderer nå om at vi kommer ikke så mye lenger her i dag. Godt møte senere i dag.